Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dag er vi på besøk ute hos en av våre samarbeidspartnere, nemlig Ditt Kontor AS. Og her står jeg sammen med Christian. Hei! Fra Ditt Kontor. Og du kan fortelle litt om denne samarbeidsavtalen som vi har, og hvordan våre felles kunder har nytt godt av samarbeidet vårt. Ja. Ditt Kontor og AGS-gruppen har jo inngått et samarbeid. Som gjør at våre kunder og AGS sine kunder nyter godt i forhold til gode priser og rabatter på produkter og tjenester. Så alle ID-kunder av AGS, nå er det på tide å kanskje bytte kopimaskinavtale. Riktig. Og da har vi dere kjempegode rabatter. Det har vi. Nettopp fordi at vi har et samarbeid. Og alle dine kunder kan nyte godt av gode priser. Helt på både PC-er og Office 365 og IT-tjenester. Men grunnen til at vi står her i dag, Christian, er jo fordi at du har et supert tips. Du har to tips til oss i dag. Jeg har to tips til dere i dag. Det ene tipset, det har noe med kopiering å gjøre. Flere av dere som har en kopimaskin, om det er en liten kopimaskin eller stor kopimaskin, opplever til tider at det er striper på kopien deres. Og dere skjønner ikke helt hva det her er og tror at det er noe seriøst gærent med maskinen, og ringer etter en servicetekniker. Det er en ganske enkel løsning på å få løst det problemet. Ja, for det er ganske irriterende å få disse stripene på kopien sin. Men det er også en veldig enkel ting du kan gjøre. Det er helt riktig. Yes. Vil du vise oss det? Det skal jeg vise dere. Yes. Det tar to sekunder. På de fleste moderne maskiner i dag så finner man en sånn fille i et lokk. Du får bare vise, holde frem med kamera så viser det. En liten sånn fille. Om dere ikke har en sånn fille, så bruk en tørr mikrofiberklut. Ikke noe vann, ikke noe såpemidler. Så åpner dere lokket på maskinen. Så sitter det lite glass på enden her. Og det sitter en sensor her. Da tar dere fille, tørker av den lista her. Tørker av det glasset her. Så at dere ser at det er all smuss og skitt og fingermerker er borte. Så er det kvitt striper på kopiene deres. Det var kjempebra tips, og så enkelt og greit. Veldig enkelt. Yes. Du hadde et tips til? Jeg har et tips til. Hvem har ikke opplevd at man kommer bort til kopimaskinen, og utskriftene er borte? En kollega har tatt med seg utskriftene, eller det blir i hvert fall borte. En enkel løsning på det, det er i forhold til posthyllesystem på en maskin. Ok, hva er det for noe? Posthyllesystem er et system som gjør at du har en egen posthylle, som gjør at dine utskrifter kommer i din hylle. Utskriftene kommer ut da med siden ned. Da slipper man problematikken med at print blir liggende på vent og blir rotet til med andre utskrifter og forsvinner. Og så er det kanskje veldig irriterende når man kommer bort til kopimaskinen, så finner man bare en bunke med masse papirer som ligger sammens egne. Helt riktig. Så her blir alt sortert etter medarbeidere og sånne ting. Alt blir sortert. Så du finner alt i skuffen din. Ja, så alle ansatte kan ha sin egen hylle. Og det er totalt 7 posthyller her, men på en maskin så er det selvfølgelig flere muligheter. I forhold til at det er 7 posthyller, så er det også flere uttak på en kopimaskin, som gjør at det er inntil 11 forskjellige såkalte hyller som kan dedikeres til per ansatt. Som vi driver med skytjenester og digitale transaksjoner på dokumenter, så ser vi det at det papirløse samfunn er vi ikke helt, vi er ikke helt fremme der ennå. Nei, vi har fortsatt behov for viktige, gode løsninger på sortering av papirer og på utskrift. Ja. Og igjen, hvis det er noe dere trenger i forhold til dette, så er det bare å kontakte Christian. Og er du kunde av AGS, så får du ekstra gode priser her fremover, ikke sant? Ta kontakt for et godt tilbud eller en hyggelig prat. Yes. Det var alt for denne gangen. Husk å like oss på Facebook og abonner på oss på vår YouTube-kanal. Hvis du har et tips, send dette inn til tips@ags.no. Og hvis du trenger support, så send en e-post til support@ags.no. Vi ses i et annet tips. Vi ses. Ha det.